Velkommen til Massemedia I fokus. I dette programmet diskuterer vi massemedia, mens vi får en flaske opp I rumpa av og til. Gjester I dag Tore Sagen og Steinar Sagen. Velkommen. Tusen takk. Takk for det. Har dere et massemedium dere foretrekker fremfor andre? Ja, du først, Tore. Vel, jeg har vel alltid vært litt svak for fjernsynsmedie, muligheten dette mediet har for å kringkaste både lyd og bilde. Ja, faktisk på en og samme gang. Det jo nesten helt unikt. Steinar, fjernsynsapparatet det unike massemediet? Jeg ikke helt sikker, jeg. Og med fare for å virke gammeldags, vil jeg gjerne I den diskusjonen trekke fram radioen som et helt unikt medium, faktisk. Ja, og den finnes jo også I små, hendige utgaver, pluss at det finnes modeller av helt akseptabel kvalitet, som man kan få for en billig penge. Noen hevder til og med at de beste bildene får du på radio. Ikke sant? Og ikke nok med det. På de aller fleste personlige computers som florerer I private hjem og arbeidssteder, så det inkorporert fasiliteter som gjør at man kan høre på radio med det samtidig som man jobber. Ja. Dette høres jo ut som den ideelle løsningen. Eller hva sier du, Tore Sagen? Jeg tror det viktig I en debatt om massemedier. Glemmer at på mange av de personlige computere så det også muligheter, ikke bare for radio, men også fjernsynsting, samt musikklytting, om det skulle være å foretrekke. I starten av den utgaven av Massemedia I fokus fortalte Tore Sagen at av alle massemedium så foretrekker han fjernsynsapparatet. Men hvilket foretrekker du, Steinar Sagen? Avis! Unnskyld. Avis. Da takker vi for oss og den utgaven av Massemedia I fokus.